Den svarte stakken, som hører med til kvendebuna i Setesdal, har felt eller plisseret bakstykket og glatt framstykket. Det heter å fedde av fodd. Verbet er fedde, felte, felt. Og de felte tøystykket var kadda ei fodd, flere fedda. Feddinge vart det gjort med hånd. I dag var det gjort på fabrikk. Jorunn Rysta, som er født i 1900, har vel lært å fedde og farge av mamme, det er mor si, og hun søgner herre hos hun plage gjør det. Tøyet er håndvovet, sa Otveit Valmål. Det er slegi inn tvei, det er to svåfte treer med amigjomrom på 4-5 kveite treer. De svåfte reitene er rittesnor for feddetråden. Det om å gjøre at feddinge var trådbeid. Eldre er det at de felte for ofte hjelpetråden. Jorunn bruker hovulgån. Det er hovelgarn til feddetråden. Hun arbeider med tvei treer og feire nålig samtidig. Der er ei nål i hver ende av tråden, altså tve nålig og ein tråde. Nålig var sett inn i tøyet, så at der er tvei treer undi og tvei ive nålen. Hun arbeider ifra høyre mot venstre. I den første nålen er fodd, dreg hun inn den eire, det er andre nålen. Leikas gjør hun med de tre og de fjore nålen. Tråden var festet på høyre lene, med de lykken som lager seg, ser hun hevet tve nålen i de samme tråden. Et adde feire nålen er fodde, dreg hun tråden halv tid. Så begynner hun med de første nålen atte, og arbeider sipteveis med de feire nålo, til hun hever kommet til de veistre, det venstre, lene av tøyet. Da tjekker hun nålen ut, dreger tråden til så hardt som mulig, og nøyter, det knyter, tvei og tvei trea i håp, med tvei nuta, det knuta. Så starter hun atte på høyre lene, og så arbeider hun seg igjennom hele tøystykket. Ei fodd er trå, det vil si tre, alni lang, og ei aln brei. Et hun er ferdig med feddingen, fyrer hun ive hele foddet, og dreger tid og jamner treene.
Og tvær, det er vasket for deg. Ruller er våt på kjevli, og ruller kjevli att og fram for å få veta ut, og for at for deg skal være slik. Og fester fodde ihop med trå nåli, og legger kjevli med fodden oppå sjeltidlig. Det er loftet. Så ligger det heile vetren. I staden for å rulle fodde på av kjevli, kan hun legge flat ned med av fjell oppå, og med steine på. Det er å ferge fodde. Hun skal tøve og farge for deg. Det gir hun ut i. Hun varmer vatten i en gingryte, det er jerngryte, og legger for deg oppe i. Vattnet skal være så varmt som jorden kan tåle det. Og teker for deg på tøvefjellet, og nikar, det vil si gnir, er inn med grønnsåpe og ruller for deg att og fram på tøvefjellet. Og må två og sjøle for deg godt, for at fargen skal beite godt. For deg er tøvd, skal hun farges. Da plage, det er pleie, alt støtt være ute med fargingen, og da plage gir det om våri. Til fargingen bruker hun blåsteine, det er kåpervitriol, feikrell, eller ginvitriol og brissel. Grøyta må være av gin. Feddetreen sitter i fodden, i to var farger. Første søye, det er kokar. Hun fodde i blåsteine. Hun hever vatten og blåsteine opp i grøyta og rører rundt. Et blåsteinen hever løs seg god, legg hun for deg oppe i, og søye alt sammen i omtrent en time. For deg fær en løs grøne farge. Hun teker grøyta av elle og legger an steine oppå for deg. For deg ligger i blåsteins vetun heile nokte. Neste dag skal hun sjåe for deg i feikrell og brissel. Hun slær fargevattnet eller rieki ut og hever rent vatten oppi grøyta.
Et vatn er varmt, hever oppe i 100 gram feikrell eller ginvitriol og sjå 150 gram brissel. Tøyet veger 8 hekto. Og søye alt sammen opp for å legge den gjennomløyte foddet opp i grøyta. Og snur og vender på foddet, så fargevattnet skal trenge godt inn. Til mer reke som trenger inn i tøyet, til ljøsere varer reke. Og søye for deg omtrent en time. Så legger hun oppå for deg en pinne med en steine oppå. Grøyta med fodden oppe stender på eldstedet til alt til kolene. Da heller reke seg lenge varmt, og det får bete teg til å trenge inn. Hun ser etter om fargen er jamne, og om han har trengt inn i kantene og inn i mellom feddene. Er ikke feddene vene, men flekkorte, må hun sjåe for deg en gang til. Hun teker for deg opp, leter vattnet renne av og legger for deg flat ned av bakken. Så strøyr hun kold bjørkeåske, først på den ene, og så på den hele ene. Hun luter for deg, som det heter. De er for at fargen skal stande godt. Jorunn teker for deg til søyleplasset med åne.
Om å skjøle til vattnet er helt rent. For det skal hange til hun meste kjør, det tør. Da var hun tjekke ned, rullet på kjevli og lagt bort. Ei fodd må ligge minst ett år, helst det lenge, før hun var saumet til stakke. På samme måten var det også resten av stakketøyet farget, etter at det har vært stampet.